Når vi etablerte destilleriet her, så hadde vi mange valg. Et valg var å egentlig ikke etablere det her, men etablere det en annen plass og flytte inn i en eksisterende bygning. Men vi hadde veldig lyst til å bygge noe fra grunnen av. Vi har valgt en del bærekraftige prinsipper. Vi har tatt hensyn til miljø, og det har ikke bare med at vi er bevisst på miljøet og på økologisk bærekraft, men det har også med rene driftsøkonomiske prinsipper. Vi bygde det her destilleriet i massivtre, som er en veldig fin byggeskikk. Du trenger ikke å bruke plast for dampsperre, blant annet, det er sånn tett. Samtidig er det et levende materiale, det fanger CO2, det passer veldig godt i naturen, så det har mange gode kvaliteter. Og det gjør også et veldig fleksibelt bygg. Vi har gjort masse modifikasjoner på det, og det kan du gjøre. Det kan du ikke gjort med for eksempel et murhus eller et industrihus. I tillegg, når vi kjøpte produksjonsutstyret vårt, så valgte vi et produksjonsutstyr som bruker minimalt med energi. De fleste destillerier rundt omkring, de bruker enten gass eller damp, og noen bruker faktisk kull for å destillere, men vi har valgt elektrisitet. Den teknologien som vi har valgt på vårt produksjonsutstyr, den er veldig sparsom i forhold til elektrisiteten. Så vi bruker bare 25% av nødvendig kraft som trengs i sammenlignet med andre sammenlignbare destillerier. Du sparer naturen og miljøet.